Hei alle samen, jij heet de Vividly en jij leren Norsk. Jij lager deze video in voor uwe min Norsk. Waarvoor wil jij snakken Norsk? Voor die jij wil flytten til Norge i fremtiden. Jij wil gerne bo in Oslo. Og jeg har ønsket å bo der siden 2018. Her noen kule fakta om meg. Jeg 17 år gammel. Jeg bor i Philadelphia, så jeg amerikansk. Min favorite mat min bestemors skavonkis. Favorite dyret mitt en katt, og jeg har to. Den svart og liten, og den andre fett og brun, hvit og svart. Svartkatten heter Luna, og fettkatten heter Sparta. Jeg elsker dem. Jeg vet ikke hvis jeg sa dette allerede, men jeg lærer norsk av mange grunner. En grunn for å få nye venner. Jeg liker også språk, så lærer norsk er cool. Jeg lærer også meg norsk for å kunne gå på universitet i Norge. Jeg vet at uttalen min ikke bra, men jeg vil forbedre det. Det alt for denne videoen, og takk for å se på. Ha det!